I denne videoen skal vi se på hvordan du organiserer hverdagen din ut fra oppdrag du får på e-post. Litt enkel e-post i Outlook først. Her over så ser du to e-poster som jeg ikke har lest. De er da merket med blå borte til venstre for å merke at de ikke er lest enda. Jeg kan da klikke her for å åpne e-posten. Hvis e-posten er uinteressant, eller jeg kan avklare den etter at jeg har lest den, så trykker jeg på slett. Da sletter jeg denne e-posten. Derimot, denne e-posten, den skal jeg gjøre en aktivitet med. Jeg skal utføre dette her. Men jeg har ikke tid til å gjøre det nå, så jeg må gjøre det en annen gang. Nå skal jeg lære deg god, bedre, best praktisk på dette her. Det første er at du har ikke tid til å løse dette akkurat nå. Det er den enkleste måten. Det er å høyreklikke og merk som ulest. Da vil du se at e-posten kommer tilbake og blir merket med denne blå ulest kanten. Så kommer du til alternativ nummer to. Jeg har ikke tid til å gjøre oppgaven nå, men jeg skal gjøre den senere. Da kan du trykke på dette flagget. Da får du det opp i en flaggliste eller to-do-liste. Den finner du hvis du går ned til venstre, og så trykker du. Og her vil du da få opp oversikt over de tingene du skal gjøre. Jeg kan dobbeltklikke på denne her for å få fram e-posten igjen. Når jeg har gjort oppgaven, så kan jeg gå lengst til høyre, og så kan jeg klikke bort dette flagget for å vise at oppgaven er gjort. Så til den kanskje beste måten å løse dette på. Det er at jeg setter opp en bestemt tid da jeg skal løse denne oppgaven. Da tar jeg tak i e-posten, holder venstre musknapp inne, og så drar jeg den, og så slipper jeg den ned på kalenderen. Da får jeg opp en kalenderhendelse der jeg setter inn dato, tid og sted for når denne oppgaven skal løses. Og så trykker jeg etterpå på lagre og lukk. Hvis jeg så går til kalenderen min, så ser jeg at denne her har et klokkeslett som jeg skal gjøre. Det som er viktig å huske på, det er at det kan være lurt å gi en påminnelse i forhold til å minne deg på når du skal gjøre disse gjøremålene i Outlook. Jeg håper dette var en grei innføring på hvordan du strukturerer arbeidshverdagen din ut fra e-post du mottar.